Jeg husker ikke hvordan, eller nå vet jeg at det som fascinerer mest er at, eller personligheter rundt tekster og alle sånne ting, det er det som fascinerer meg mest. Ikke så mye dansingen nå lenger, for nå jeg har gjort det så mange år selv at jeg får liksom ikke noe, jeg går ikke for å se kun på dansing og sånne lenger nå. Nå er det mest, det som fascinerer mest er musikken, egentlig. Interessen kom fra broren min som drev på med, eller han hørte på Dangerous-albumet tidlig på 90-tallet og visste meg hva han mente med god musikk, tror jeg, men visste, eller åpnet den verden for meg da. Jeg har aldri øvd, jeg har aldri stått og sett på den tiden, altså på 90-tallet så var det jo ikke, du fikk jo ikke kjøpe Jackson-videoer, eller du fikk jo ikke kjøpt sånne ting til DVD eller VHS og sånn. Så jeg har aldri sett, eller før 2000, kanskje 98-99, så har jeg aldri sett Michael Jackson danse sånn som jeg gjør nå da. Så det er litt fascinerende, jeg husker ikke egentlig. Høydepunktet var, eller barrieren i, der jeg startet var i 93, for da sang jeg med Jahn Teigen, og da tror jeg at jeg fikk den her, for det var før jeg begynte å danse, og det var da liksom det å stå på scenen var det som var, det var for meg. Så i årene etterpå så kom Kjetil Stokkan, Banana Islands, sånne artister da. Og hver gang de var der så sto jeg på scenen med dem og sang og underholdt. Så etter det så har det vært, det var da det der startet.